hjertekonsonel. Simen. Det er en pakke fra Studiestore, så vi kan jo bare gi meg lappet. Give me your lap. Ja, det var lett. Det er den raskeste unboxingen vi har hatt. Vi skal ta det litt roligere. Vi har fått to ankerhalsbånd. Ja. Eller armbånd. Og så har vi da to lydmikrofoner, folkens. Ja. De her kan være litt kjekke. De kan være veldig kjekke, ja. Oi, og så har vi en sånn her. En mikrofon popfilter. Ja, nå må vi bare... Og så er det noen akustikkplater. Ja. Det skal gjøre at vi kan få litt bedre lyd på videoen. Det er fire stykk. Nei, nå ser du ikke meg. Sånn. Pang! Oh! Dere lurer sikkert hva som er oppi den her. Det gjør det nok. Det er en... Så, vi åpner tinga. Det er en flaskeåpner. Og så popfilter, da. Ja. Så nå skal vi gjøre lyden litt bedre. Så man har mikrofonen og mikrofonen. Så nå kan vi lage bedre sanger også. Og så er det myggmikrofonen. Ja. Vis frem den litt. Den kan du faktisk ha i telefonen. For det som vi lager kule videoer på skolen. Vi kan teste ut lyden etterpå. Ja. Så disse myggmikrofonene, de kommer til å bli mye brukt. Dette her er en pakke som kan forbedre lyden vår. Når vi passerer 65 000 abonnenter, så skal vi starte å lage en sang for dere. Det skal vi. Og så er det sånn ankergreie. Og det er armbånd. Au! Vi anbefaler virkelig Studiestore. Ja, det er en bra butikk for å bli for å få en bra start på YouTube. Ja. For eksempel. Og i dag skal vi på Ellen & Benny-turnering! Så vi tenkte bare å intervjue litt folk. Ja. Sånn at dere ser hvordan det er på en turnering. Så bare bli med. Check. Benjamin, gleder du deg til turnering? Det blir kult. Ja. Gleder du deg til cupen? Ja, jeg håper at vi får til å score litt mål og litt sånne ting. Så bra! Hva syntes du er gøyest med Ellen & Benny? Det jeg synes er gøyest med det er at jeg kan bli kjent med andre. Og at det er gøy å spille det. Hvordan er det å ha kjørt helt fra Trondheim og til Sandefjord? Å, herregud, det var langt. Vi kjørte jo 9 timer, så jeg var ganske trøtt og sliten i går, så det... Får se hvordan det var. Og syntes du det er verdt det? Jeg synes det er kjempevært. Jeg synes det er artig å være på turneringen. Jeg synes det er artig å ta kampen, så da er det alltid verdt det for min del. Ja, men det er bra. Da får du ha en fin dag videre. Tusen takk. Hvordan er det på Ellen & Benny-turnering? Nei, det er veldig gøy. Du opplever veldig mye fart og spenning. Så det er derfor jeg holder på med det. Så er det gøy å vinne, da. Ingenting slår å vinne. Hvordan er det å være Ellen & Benny-dommer? Det er til tider litt slitsomt. Du skal jo jogge og følge med på spillet.
Og samtidig som du skal opp i situasjonen, så enkle ganger hender det at du nesten blir kjørt ned. Men da er det bare om å sprette over vantet, så går det stort sett bra. Men spillerne kan reglene, stort sett i hvert fall. Og de de ikke kan, de glemmer dem. Så det går stort sett bra. Takk! Ja, hvor lenge har du spilt Ellen & Bender? Nei, nå har jeg spilt i snart 6,5 år. Det begynner å bli 6 gode, spennende år. Det er bra. Men hvordan synes du det er her på Cup i dag? Nei, Cup her er veldig bra. Mye spennende lag og mye bra spill for alle. Hvordan er det å være kaptein? Det er helt fantastisk å være kaptein og være med på å lede laget gjennom en kamp, så det er spennende. Ja, men tusen takk. Endelig greier vi å vinne! Vi har vunnet 2 kamper på rad! Dritbra! Første gang vi har vunnet så mye. Hvordan er det å score 2 mål på sin første turnering på første laget? Det er kjempedeilig, og de 2 gangene er jeg den første som har skårt på kampen, så det er kjempedeilig. Det er en ny rekord, jeg har ikke skårt 2 mål på en cup før, så det er kjempegod følelse. Og hvordan var det å vinne? Jo, det er også veldig gøy. Det er kjempegøy det jo. Og det er veldig mye sosialt på en turnering, ikke sant? Hei alle sammen, hvordan går det? Bra! Vel, ok, ha det! I sted så kjøpte jeg det her på butikken. Doritos, spons Simon og Daniel. Da vant vi enda en kamp. Og det er jo ikke gærent. Da vant vi 2-1. Sånn som vi vant forrige kamp også. Så vi vinner 2-1. 2-1, og faktisk 2-1. Ja, det er faktisk det. Vi vinner 2-1 alle kampene, sånn her. Ja, det er i hvert fall en veldig gøy turnering hittil, da. Og jeg synes mikrofonen her funket veldig bra. Jeg har fått intervjuet mange. Og Daniel selvfølgelig, han sitter borte her. Kom igjen, Daniel! Kom igjen! Nå holder vi på å spille den siste kampen vår. Jeg skårte et mål faktisk. Jeg har ikke skårt i dag, så jeg skårte nå da mot Lillestrøm, som er et ganske bra lag. Det er dumt jeg ikke har fått filmet noen mål, men det er liksom litt vanskelig å filme når vi spiller, så... Da er cupen endelig ferdig, og vi har vunnet 3 av 7 kamper. Så vi er veldig fornøyde, vi er med en 5. plass. Så nå er det klart for premieutdeling, så da skal vi bare vente på det. På 5. plass har vi Klyve. Shalabais, Sandefjord! Da har vi akkurat kommet hjem. Det har vi. Ja. Og nå spiller jeg litt Fortnite, rett etter jeg kom hjem. Hvor slapp jeg litt? Ja. Vi har testet ut den myggemikrofonen, og det funket bra da. Ja, det funket veldig bra. Så tusen takk til Studiestore som sponset oss de myggemikrofonene. Ja, tusen takk. Så gjerne del min vennene. Gi den en like. Kommenter. Har dere ikke abonnert på den timen, så kan dere gjerne gjøre det nå og bli en del av Dasene, så ha det!